Ok, da skal vi fortsette. Det som er når vi jobber et eller annet sted, da, så er selvfølgelig økonomi veldig viktig. Hvordan vi bidrar til økonomien, og hvordan vi forholder oss til økonomien. Så det å kunne litt om regnskap, det er veldig viktig. Men nå har jeg aldri tatt et kurs om regnskap, så nå skal jeg prøve å forklare dere, og meg selv da, hva som er grunnleggende prinsipp for regnskap, så vi toucher bort i det her kurset, og det blir helt banalt da. Så for de som kan regnskap fra før, så kan de enten korrigere meg, eller bare flire hvis det er noe som er direkte feil. Men det følger da boka, som står i kapittel 1-6. Så for oss å ikke drukne i masse kontoer og føring hit og dit, da, så skal vi prøve å lage et superenkelt eksempel først, og så tar jeg det som står i boka etterpå. Og da bare overskriften, ok, kan notere etter hvert da. Vi skal sette opp et regnskap. Regnskap. Superenkelt eksempel fra et teater. Hovedpunktene står i forelesningsnotatet, men det kan være greit å notere det likevel. Super. Da superenkelt fra teater var fra det superenkle eksempelet. Jo, de gjør to salg, og to innkjøp. Det skal vi bare se på hvordan det føres i regnskapet, rett og slett. Ok. Så dere som har jobbet, sikkert de fleste, vet vel at når vi kjøper selv noe, så får vi noe papir som følger med, eller elektronisk bekreftelse på noe. Sånn så her da, så hvis du da kjøper inn noe, så får du en faktura. Så her er det bare lekt, ok. La oss si at teatret da kjøpe inn en symaskin, sånn som er tilfellet da, en symaskin til 10 000 kroner. Ok, så antar jeg at så bestiller vi den, og så kommer symaskinen alt i orden, og så kommer fakturaen inn til bedriften, og de betaler jo fakturaen. Det er greit, men nå kommer det her, så vi må holde oversikt over det her, sant? For det som jeg skal nevne etter hvert, det er jo regnskapsloven sier at hver bedrift må ha et regnskap, og du er nødt til å føre opp det her i regnskapet ditt. Sant? Så når den kommer inn den her til bedrift, så tar de det her arket da, eller fakturaen, og hva gjør de? Betaler den og sånn, og så hva gjør de med fakturaen? Det legger de i en ringperm typisk. Så dette er jo bilag, så det blir bilagspermen. Sant? Sånn at når vi da tar for eksempel innkjøp, så kan vi lage en bilagsoversikt, kan vi si. Det er de fleste, eller kan noen kalle det bilagsregnskap, så en bedrift har en sånn bilagsoversikt. Det er egentlig bare for å holde styr på alle inn- og utbetalingene. Det er vel ikke krav i loven om akkurat det, men det må en, jo, en må holde styr på det. Ok, så nå bare for enkelhet skyld, da, så bare tar jeg sånn på spark her nå, uten å for meg si, ok, første bilaget her da, det er altså en bilag 1, jeg kan kanskje skrive et overskrift her bare for å ha det litt, bilag nummer 1, og da er det tekst, eller dato kan vi kanskje ha her, dato
når er det du får inn den her, eller gjør noe med den? Da er det jo et spørsmål, hvilken dato skal vi føre på? Men nå tar vi bare en dato. Er det fakturadato, eller hva er det som er? Men ok, vi bare tar en tilfellig dato her nå. 12.8. brukte jeg eksempelet mitt. Og så er det gjerne en tekst, så du... Tekst, der kan man jo ha et regnskapsprogram hvor man legger det inn, eller man kan bilagsregnskap, eller ha det i et regneark, eller bare skrive det for hånd, hva som helst, sant? Tekst, hva er det for noe? Jo, det var en STK-symaskin, sy... In, og den har pris ja, pris en beløp tror jeg vi kaller det her eller vent litt symaskin, ja, ok, ja, vi kan sette beløp her bare i første omgang beløp 10.000. Ok, så det var bilag nummer 1 her. Så typisk da, så når den har det her og setter inn i ringpermen, så sier den ok, bilag nummer 1, setter inn et ettal der, hiver inn i permen, ferdig med det. Sant? Men så er det det at hvor er det vi kjøper inn det her da? Og da er det litt grann sånn i regnskap at alt du kjøper inn, det kan jo være til ulike, skal vi skal si, avdelinger i bedriften din da. Sånn så typisk for et teater, så har du for eksempel en scenegruppe, så har du instruksjonsgruppe, så har du ulike grupper bortover. Og du ønsker gjerne å føre regnskapet sånn at hvis de på hva det her er for noe? Det her er kostyme, det. Symaskin, de skal sy noen kostymer, de. Så du ønsker å føre det beløpet på kostyme, så beløpet er jo greit, men skriv kostyme over her. Kostyme, sånn at neste gang så har en kolonne her for alle kostnadene for de kostymegrupper da. Ok, så tar vi noe annet som de kjøper inn da, der teatret. De kjøper inn noen sponplater for de skal bygge noen scenemoduler da. Så det kan vi si var 14.8. Så da kjøpte de inn, var det 200 eller noe sånt? 200 sponplater. Plater. Og de kostet 20.000 kroner. Faktura 2 her kommer det inn, sponplater, ok, jeg må legge det, sette det inn i permen og så legge det inn i regnearket for eksempel eller i regnskapssystemet via bilaget i hvert fall og hvordan gruppe kostyme og da er det egentlig ikke på kostyme det skal føres, men det lager jeg egen post da, scene og beløp her da, beløp kan vi nå sette om igjen men det er altså 20.000 kroner. Og så ok, så når jeg betaler det beløpet setter jeg inn, ok, bilaget sånn kostymebeløp er betalt med 10.000 kroner, står det her bilaget sånn, registrerer bilaget, men hvor betalte jeg det fra? Så det er jo typisk bankkontoen du betaler det fra, sant? Så kunne vi kan ta det, skrive den, kunne stå først, man kan så stå borte bankkonto. Skal vi sette inngående. La oss si at den var 100.000 eller noe sånt, bare ta et rampbeløp. Og så betaler vi her da, så der står det 10.000, så da må vi trekke, ta negativt her da. Debit, kredit, der er jo et 10, og så har vi samme her, betalt ikke. Her er sponplatene, det var jo 20.000. Så det går ut fra bankkontoen, greit. Så jeg har gjort to innkjøp, og jeg bare førte, nå har vi kjøpt to ting, det er teater her, to her, og jeg bare holdt rede på de, skrevet de opp i et regnark, eller på papir, eller hva som helst, sånn så det. Og så skal jeg selge to ting da, hva teateret selger, de selger billetter i hvert fall, og annonser typisk. Og la oss tenke oss at de har solgt noen billetter, og de har solgt noen annonser til programbladet. Og så får de da fra banken sin en sånn, jeg skrev det for hånd her da, men banken gir gjerne en sånn utskrift med innbetalingsoversikt. Så du sitter på teatret så får du en oversikt, får du da et bilag, gjerne to stykker da, bilag 1 over billettsalg. Så du får bilag nummer 3 her, det er
Det er da, så er det 23.8. Det er en innbetaling. Nei, ja, en innbetaling 23.8. Og da er det billettsalg. Salg. Og hva vi skal si, det er jo, la oss si at det var 20.000 da. Og da har jeg en egen post for det, billetter. For å holde rede på det, jeg vil ikke blande det med det der. Det løp for egen del da, så da har vi billettsalg. Og det er, da kan vi, hvis vi fører det som billettsalg her, og det var, hva jeg sa, 20.000, ja. 20.000. Og det kommer jo inn på konto her, så bare ha negativt her, bare passe på at de er forskjellige, sånn at summen bortover blir null. Så her blir det debitert, og der blir kreditert, kan vi si. Og det var billettsalg. Og det fjerde og siste posteringen her, eller bilaget, da sier jeg ok, det var oss, eller det var en 25.8. Da fikk vi bilag som sa at vi hadde solgt en del annonser. Og hvor mye fikk vi for de? Vi fikk 15.000 for de annonsene. Og da har vi egen post for det. Annonse. Beløp. Minus. Ja, litt lenger ned. Minus 15.000. Og inn på konto 15.000. Ok. Greit, så det viser aktiviteten. La oss si at det her viser aktiviteten i en måned. Men så skal vi da i Helligdagen til regnskapsloven følge regnskap for det her. Så det her er på en måte, det her er jo ikke regnskap, det her er bare en oversikt over bilagene som er kommet. Så la oss nå ta det superenkle eksempelet. Så nå vil vi se hvilken effekt har det i regnskapet. Så når vi skal føre regnskap, så er det jo to typer regnskap. Sant? Det er noen som vet det. Hovedtyper da, masse regnskap, men to hovedtyper som heter loven alle bedrifter i Norge og i verden må føre. Noen som hadde? Ingen som hadde regnskap? Riktig. Resultatregnskap og balanseregnskap. Så hvor mye tjente du i forrige måned? Det er resultatregnskapet. Hva er resultatet? Bottom line. Hvor mye tjente du? Det er resultatregnskapet. Det må stå. Så ut av det her skal vi prøve å finne resultatregnskapet. Hvor mye tjente vi på de greiene? På aktiviteten vår i forrige periode, driften. Det andre er balanseregnskapet. Hvor mye er bedriften vår verdt? Det er på et gitt tidspunkt. Så det er to regnskap, det er resultatregnskap og balanseregnskap. De skal vi føre. Så er det sånn at det er en standard for alt mulig. Sånn at det er en standard for å føre regnskap. Og da er det sånn at det er en sånn at inntektene, de føres på en måte, utgiftene på en måte, sant? Så hvis vi har inntekter, så har det gjerne typisk, hver bedrift har jo forskjellige typer inntekter og utgifter. Så hvis det i et teater, står det jo kostyme her, sant? På innkjøp i en bilbutikk kunne det kanskje være innkjøp av reservedeler, sant? Et eller annet, men det er likevel utgifter og inntekter. Så de har egen nummersystem, noen har svart om det, standard kontoplan. Noen som vet hvilken nummer alle inntekter har? Noen som, hvilken nummer, hvis jeg da sier ok, det er en inntekt, og da står det gjerne typisk på en eller annen post med et nummer. Suksess i regnskap. Ikke at jeg husker det så godt, men jeg har nå sett noen ganger, så jeg vil... Så jeg har lagt inn, ok, alle utgifter, de er mellom 4.000 og 5.000, altså 4.000
3999, sånn at hvis jeg hadde jobbet i teateret nå, så sier jeg, ok, kostyme, vi må lage en post på den. Vi har jo bare to poster her da, så det her er da kostyme. Da sier jeg, ok, den får nummer 4000, den første utgiftsposten vår. Scene, den får 4001. Også masse, du kan ha da, altså i prinsippet i henhold til norsk standard der, så er det altså 1000 sånne poster du kan ha. Og tilsvarende på inntektene, så har de sagt alle inntektene skal være fra 3000 oppover da. 3000, og her er 3001. Så hvis man ser et nummer, så ser du bare slår opp i et regnskap på en post, og så ser du så 3540, så vet du, ja, det er en inntekt i hvert fall. Ser du et nummer mellom 4 og 5000, så vet du at det er en utgift. Bare ved å kaste et blikk på nummeret. Og sånn er det jeg satt på regnskapssystemene. Det er bare masse nummer som blaffer forbi. Hvis du skjønner nummerene, så er det jo selvfølgelig mye informasjon i dem. Og det står jo ja, rundt omkring. Men det, sånn er det. Ok, greit. Så det der er altså i henhold til, det her heter kontering. Når du konterer det på et nummer, hvilken konto? Kontering. Så nå konterte jeg det på kostymekontoen, så konterte jeg det på scenekonto, så konterte jeg på billetter og på annonser for teatret. Så da har jeg kontert det her. Og nå skal vi føre det da i to regnskap. Det ene er resultatregnskapet for august, kaller jeg det. Så jeg bare hadde de her, det var alt. Det eneste som skjedde i august, det var det her da. Nei, vi begynner med resultatregnskapet. Det er det samme egentlig hva vi begynner med, men resultatregnskapet for august. Hva skjedde i august i det her teatret? Nå visker jeg det bort fra matplass. Jo, det var fire ting som skjedde i august. Og for at jeg skal vise det for noen da, så vil jeg se resultatet for august. Bottom line. Så la meg bare føre resultatregnskapet da. Og det er også for en periode. Det kan være et år, typisk, sant? Årsregnskapet, eller månedsregnskap, månedsoppgjør. Det er alltid resultatet, alltid for et periode, i motsetning til balansen, da, som er akkurat for et gitt tidspunkt. Så da har vi resultatregnskap for august. For og da er det sånn resultatregnskapet, det er si hvor mye du har tjent og hvor mye du har brukt i på drift da. Så det første du skriver øverst her, det er inntektene først, driftsinntekter. Og da er det ulike typer, ulike bedrifter. Her var jeg teater da. Så vi solgte billetter. Og da kunne vi skrive, nå husker jeg jo allerede ikke numret, hva det, hva jeg ga for billettene. Det var 3000 det. Og det skulle stå foran her da kanskje, så vi har posteringer. Da skrev vi 3000 billetter. Hvor mye fikk jeg for billettene? Nå hadde jeg jo bare en postering, men det kunne jo vært mange. Altså uansett, så i den måneden, på den kontoen, så sto det altså 20, hva skriver du under hverandre, 20.000. Hadde vi flere inntekter? Ja, vi hadde en annen kontering på 3001, annonser, annonsesalg, og det var 3001, og det var 15.000. Hadde vi flere inntekter? Nei, hadde ingen renteinntekter. Ingenting. Det var alt det her teatret klarte da, den måneden der. Så blir det sumdriftsinntekter. Det der, og det blir selvfølgelig 35.000. Og så får vi plass. Ja. Nei. Jeg tar det bare rett med her da. Vanligvis kommer de jo under da, driftskostnadene. Du kan sette hvor du vil. Driftskost. Og det, hva var det for noe? Jo, vi hadde da en kontering på post på 400 på kostyme. Og det var 10.000.
Og så hadde vi på de sponplatene 4001. Det var på scene, og det var 20.000 brukte vi på sponplatene. Ja, 20.000. Ok, så har vi sum driftskostnader. Og det er altså 30.000. Da kommer vi til resultatet, the bottom line, bunnlinja, resultat 5, sant, 5.000. Så for den måneden så er resultatet bunnlinja for det her teatret, altså 5.000. Så da vet vi hvor mye det tjente på august. Og det er resultatregnskapet. Ok, så det er jo greit å vite hvor mye en bedrift tjener i en gitt periode. Så da, hvis du går inn i regnskapet, så kan vi si, ok, hvor mye tjente du forrige periode? Eller hvor mye tappte du? Men det andre du har lyst til å vite, det er hvor mye er bedriften din verd? Greit at du tjente forrige måned, men har dere masse gjeld, for eksempel, fra før? Eller har dere masse penger i banken? Eller hvordan er situasjonen for selskapet? Sant? Og da går vi inn i balanseregnskapet. Så det her var resultatregnskapet, så det andre regnskapet som sier verdien på bedriften på et gitt tidspunkt, det er balanseregnskapet. Og da setter jeg opp det for den her da, som for det her teatret. Her, og det er på et gitt tidspunkt, det er ikke en periode, det er på et, så, hvilket som helst tidspunkt egentlig, men ofte er det jo på en månedsavslutning eller noe sånt, det er årsavslutning, 1.8. sier vi her da. Og det er sånn at, hva eier du? Jo, du har noen eiendeler, og så har du noe gjeld og egenkapital, så typisk så balanseregnskapet så begynner man å skrive opp alle eiendeler, og da er det hvor mye har du i banken, for eksempel bankholdning. Og hvis vi hadde notert i sted, så da skrev jeg inngående i banken, hvor mye var det jeg skrev? 100.000, men så resultatet i perioden var 5.000, så da er bankbeholdningen skal være 105.000, det var, ja. 105.000, sant? Så da har vi det. Og så gjerne eiendel, eller er det noen som skylder oss penger, for eksempel da? Fordringer, er det noen som skylder oss penger? Nei, vi sier null her. Og det kan være masse andre ting da. Så vi har bare sum eiendeler. Det er bare det vi har i banken. For å gjøre det superenkelt. 105.000. Har vi noe gjeld, så må vi også føre opp gjeld. Nei, diverse gjeld, kalt det bare. Diverse gjeld er null. Sum gjeld. Bare for å få med gjeldsposten da, hvis du har lån eller et eller annet. Og det går også an i det her, sette den av og til opp, også summen av egenkapitalen da. Kan sette opp, sette en strek, kapital oversikt, oversikt, så da hadde du, hvis du hadde da skille ut da for den perioden, siden det var den 31, så går det an å skrive inn, bare skrive opp det, inngående en kapital, det var altså da 100.000, og så hadde vi resultat for perioden, resultat, og det var 500.000,
5000 ut, eller sum egenkapital, kaller det. 1,5. Og da blir summen av alt du eier, da, sum egenkapital og gjeld, eller sum gjeld og egenkapital, sum gjeld og egen er lik 105.000, som er verdien til bedriften, da. Det er bare det du har i banken i dette tilfellet. Og hvorfor skrev jeg opp det her oversikten? Det var for oss å si, her er linken da, til det andre regnskapet, balanseregnskapet. Så her skjer, hva skjer hvis du går, nei, her er link til link eller forbindelse til resultatregnskap. Så hvis du går med overskudd eller underskudd, så skal det jo vises i balanseregnskapet, sant? Så derfor ser vi, hvis det bare er satt opp sånn, så vil du ikke se det da, som en ser inngående utgang når resultatet blir tatt med inn i balanseregnskapet. Er det noen økonomer som protesterer, eller var det? That's it. Og det som vi skal forstå da, nå skal jeg ta og legge på noen foiler her da, men da er det som vi skal forstå, hvis du sitter for eksempel i SAP og gjør et innkjøp, så skal du vite, når er det har en betydning for regnskapet? Sant? Hvis du bestiller en vare, har det noen betydning for regnskapet? Noen som vet det? Nei, akkurat når du bestiller, vises ikke regnskapet det. I resultat eller balanseregnskap. Når er det ting vises i regnskapet, når vises det ikke? Så det er det vi må vite i bo, og det er egentlig, vi holder oss på det nivået da. I praksis, når du kommer inn i en bedrift, så vil de jo vite mest mulig om alt som foregår, så da har de masse andre regnskap også, i tillegg til det som er påkrevet i loven. Så det finnes internregnskap, og jeg må følge med alt vi gjør, men det bruker vi oss om her. Nå tar vi bare balanseregnskap og resultatregnskap, og de akkurat så enkelt som har gjort det her, da, sånne hovedposter, og ikke noe mer. Det er selvfølgelig veldig viktig å ta, hvis dere ikke har tatt det, et regnskapskurs, eller et kurs i bokføring. Det er veldig bra. Det er alltid nyttig. Det blir alltid krangel om pengene. Eller diskusjon, eller hva jeg skal si, og da er det viktig å snakke stammespråket. Så det er, for en kunnskapsarbeider så er det viktig da, selvfølgelig. Så jeg la ut de hovedpunktene nå fra det som jeg har sagt nå, det har jeg lagt ut her. Så det hopper jeg over. Ja, så kan en jo se hva skjer. Hvordan vises et ekstra salg i regnskapet, resultatregnskap, balanseregnskap, så videre. Vi kan komme tilbake til det. Hva skjer når du gjør ting? Så det er egentlig pensum med kapittel 1.6 i boka. Financial impact of process steps. Så en forretningsprosess, det er jo at du gjør enkelte ting. Sant? Lage innkjøpsordre, motta varene på lager, motta faktura, betale faktura, sånne ting. Og hvilken finansiell innflytelse har hvert enkelt steg du gjør i prosessen? Så sier de da i boki, å forstå virkningen av hver aktivitet på den finansielle situasjonen til bedriften, det første steg i å tenke strategisk, forstå sammenhengen. Så du sitter ikke bare og gjør ting, bestille, gjør skal, du vet effekten det har på regnskap, og du kan med et tastetrykk slå det opp på da, hvis du kan bitte litt om regnskap. Som vi skal se senere i SAP. Ja. Så det her er jo lovbestemt da, så det heter enhver bedrift er pliktig til å føre regnskap, og det, da er det disse to regnskapene i hovedsak.
finansiell virkning, og når er det du må føre det? Hver gang bedriften gjør noe om omverdenen. Så det du holder på med internt, det er ingen som bryr seg om, men hver gang du utveksler verdier med omverdenen, får du noen penger inn eller penger ut, det skal registreres. Får du noen varer inn eller varer ut, skal det registreres. That's it. Så det er bare de to tingene. Penger eller varer og tjenester da, inn. Så i boka så tar jeg det eksempelet da. Så her er innkjøpsprosessen. Hvordan er den foregår? Teori. Jo, vi lager en forespørsel eller innkjøpsrekvisisjon. Sender vi det til noen i en annen avdeling. Innkjøpssjefen. Han lager og sender ut en innkjøpsordre. Så på lageret mottar de varene. På økonomiavdelingen mottar de fakturaen, og så betaler de. Ok, hvilken av disse stegene medfører utveksling av verdi? Noen forslag? Ja eller nei? Nei, du lager bare en forespørsel, ingen verdi. Lag og send ut en innkjøpsordre. Skal det ha noe betydning for regnskapet? Nei. Motta varene? Bra. Motta faktura? Akkurat. Så det er ikke mer. Det nivået vi ligger. Og jeg husker, jeg skjønte ikke, når jeg satt med SAP, og så skal du motta varene, goods received. Må du inn i den menyen, og av og til glemmer du det. For at jeg tenkte, fikk ikke lov til å betale. Jeg skjønte ikke, hvorfor får jeg ikke lov å legge inn betalinger? Jeg vil bare betale for de varene, da, men jeg har ikke registrert at varene var mottatt. Så etter hvert så skjønte jeg, det er jo utrolig viktig, det her motta varene, det er bare ett punkt som skal gjøre på lagret, men i det øyeblikket du gjør det på lagret, akkurat i det øyeblikket, så endrer regnskapet seg. Ja, du fikk plutselig inn 10 paller med et eller annet da. Så regnskapet er jo totalt forskjellig, så selv om de på lagret kanskje ikke vet, eller kanskje de vet det, men akkurat i de skyter og mottar varene, så eier du varene og verdien i regnskapet ditt over lagret øker. Sånn at det er en utrolig viktig punkt i regnskapet å motta varene, selv om det er banalt. Du får inn varene, og du skal bare registreres. Og så bør du sende ut betalinger før du gjør det, så må du være 100% sikker på at du betaler rett og så videre. Så det er litt rundt det senere som vi skal snakke om. Vi går igjennom et helt konkret eksempel etterpå. Så to regnskap. Resultatregnskap og balansregnskap. Så det er da for å fortelle omverdenen hvordan går det med oss. Så hvis du har lyst til å vite hvor godt gikk det i fjor, ok, da ser du på resultatet, bunnlinja, men det kan godt hende at bedriften har uendelig med gjeld, sånn at det er ikke så interessant kanskje, eller motsatt, at de har et dårlig resultat, men har en stor verdi i bedriften. Så for å finne ut det, så må du gå på balansregnskap og se hvor mye er bedriften verd. Så de to, se hvor godt går det, og hvor mye er dere verd. Og så kommer jo masse andre regnskap da. Så i SAP så er det en egen modul, Financial Accounting, for disse to. Så har de en annen modul da for internregnskap. Så vi bruker bare denne Financial Accounting. Ok, så nå, her er et eksempel fra boka. Nå begynner jeg å bli veldig detaljert. Når bedriften utfører motta varene, pådrar bedriften seg økonomisk forpliktelse til å betale leverandøren. Du har tatt imot varene, du har registrert det inn i bedriften, ok, da må du betale. Så da øker leverandørgjeld i balanseregnskapet. Det er en egen konto med et sånn eget nummer, det. Sånn som jeg sa, sant, for det er jo gjelda til leverandøren, så da må du føre på accounts payable. Jeg hadde ikke det i mitt enkle eksempel da, men det er bare en sånn post med et nummer. Accounts payable øker. Så i boka så skriver den bare sånn da, at den liabilities gjelder de, den, når du har mottatt varene, akkurat i det øyeblikket du sitter og trykker på ok, varene er mottatt, du har sjekket det alt, så spredt det opp kontoen her, accounts payable, jeg spredt opp med det beløpet, har et eksempel da, med $2,000, $2,170 i, da er verdien på den kontoen økt, men samtidig så gjelder de øker, så øker jo verdien av lagret til bedriften da.
For du har jo fått inn på lagret, så da inventory i balanseregnskapet øker. Finished goods øker med tilsvarende, så det du skylder. Veldig enkelt, men sånn er det vi markerer det. Se på det nivået vi er da i det kurset her. Så balanseregnskapet gir altså den finansielle situasjonen på et gitt tidspunkt, hvor mye du eier, eiendeler, assets, hvor mye gjeld du har, liabilities, og hvor mye egenkapital du har på et gitt tidspunkt. Ja, så der er figuren fra boka, og den er jo flere ting her da. Her ser du eiendeler, cash, kontanter, accounts receivable, folk som skylder oss penger, lager, eiendeler, altså property, eiendommer, fabrikklokaler, utstyr, total. Vi bruker ikke alle de, vi bruker bare de med uthevet skrift i kurset, altså vi går ikke inn på noen detaljer her. Men det er klart, det her er mye, mye større i virkeligheten da. Men du forstår de grove trekk, og på norsk har jeg oversatt det her borte da, etter eget for godt befinnet, jeg tror det stemmer på nålende. Så det er eiendeler, kontanter, lagerbeholdning og kundefordringer, så videre. Det er kanskje, boka er amerikansk, så det kan hende at det var en som kommenterte at det føres omvendt i Norge først, egenkapital, så gjeld, men jeg vet. Så i boka i hvert fall følger bare den. Liabilities, accounts payable, hva du skylder andre, hvilken lån du har, langsiktig lån, kortsiktig gjeld, ja. Så total gjeld eller sum gjeld, og så har du egenkapitalen, og det er jo gjeld egentlig, for det går inn til aksjeeierne, disse eierselskapet, det du har på konto, aksjekapitalen, tilbakeholdt overskudd, som du bare har et fond nå, og så da får du summen til slutt, det er sum gjeld pluss egenkapital, som er såkalt balansen da, mellom det du skylder og det du eier. Ja, sto en liten trykkfeil, mener i boka da, som jeg bare påpekte her, at de hadde ikke tatt med begge deler der nederst, men så det var balanseregnskapet, men så var det resultatregnskapet, litt detalj om det, så det viser jo for en periode, uke, dag, måned, år, det kan vi bestemme, men vanlig er jo måned og årsavslutning i hvert fall, det er vel det som påkreves at du skal sende inn til Brønnøysundregisteren i Norge, årsregnskapet. Hvor mye tjente du i perioden, hvor mye var kostnaden i forbindelse med driften i perioden, så har du jo ekstraordinære kostnader som tillegg, men du har her er resultatregnskapet. Nettoinntekt blir jo da inntekt minus kostnader, som vi så som er bunnlinja. Så her er det fra boka igjen. Da står det sånn som det her. Flere ting. Inntektene, utgiftene, inntekter fra salg, andre inntekter, renteinntekter, alt mulig rart. Det er bare de med uthevet vi bruker, så vi bare ser inntekter fra salg. Så kostnadene ved det du har solgt. Du har jo kostnader både personal og ellers, og innkjøp av de varene, eller produksjon og så videre, til det du har solgt, så det kommer inn her. Så du salgsutgifter, ja, masse her knyttet opp til å selge det, og administrative kostnader. Totalen, totalutgifter der, og netto blir da inntektene minus utgiftene med bunnlinja. Men vi ser ikke på alle de her detaljene, vi ser bare på inntektene fra salg og kostnader av salg. Så det er veldig, veldig forenklet og grovt. Så det kommer vi tilbake til når vi begynner med innkjøp, så skal vi se effekten på regnskapet. Når vi kommer til salg, ser vi effekten på regnskapet. På en par detaljer. Så, ja. Forenklingen her er bare det med uthevet skrift, så vi ser bare på de fem postene. Så det er her, nei, hvis jeg spør dere om det her, så spør jeg om hvilken type regnskap har vi, og hvilken effekt har de ulike stegene på regnskapet på det nivået. Ja. Så det jeg skrev det i sted, så skrev jeg at ulike postene hadde et nummer, 4000 for eksempel, og 4001.
Og det som er skrevet opp her da. Ja, de er i hvert fall i henhold til en standard kontoplan. Jeg vet ikke om det er lovbestemt, men i hvert fall følger nå alle den i henhold til god revisorskikk eller noe sånt. Sånn at utgifter var fra 4000 og oppover, så det står opp etter en standard kontoplan. Chart of accounts på engelsk. Det er jo litt forskjellig selvfølgelig på engelsk. Eller kanskje noen lik. Vi kan se SAP, den er jo vel tysk, tror jeg. Så det blir jo mer og mer likt da. Før var det stor forskjell, men det blir harmonisert lover og regler, så det blir likere og likere mellom landene. Og det er sånn som her ser det, at det er spesifisert etter virksomhetens art. Sånn som jeg visste, så var det jo et teater. Sant? Så da var det jo selvfølgelig scene. De hadde en post, og kostyme en post, og så videre. Og husleie var en post. Så når du kommer i en bilforretning, så vil du selvfølgelig ha andre poster enn det. Så kontoplanen er spesifisert etter virksomhetens art. Og så videre. Og du kan ha så mange posta du vil da, etter virksomhetens informasjonsbehov. Så hvis jeg ikke hadde i teateret, så kjøpte vi en symaskin, så kjøpte jeg en sponplater. Men hvis det var bare de to postene, så hvorfor bry seg da? Bare kall det utgifter, og så kall det en post. Det går jo an det etter hvilket behov du har som bedrift. Sant? Hvordan jeg posterer det. Det som er sagt i loven, det at du skal ha nummerering, eller i standarden, det at nummereringen skal være inntekter på 3000 oppover, og utgifter 4000 oppover. Så igjen, de to hovedpunktene i det her, det er at hvis du skal ha noe virkning på regnskapet, så må du involvere en ekstern partner, og hvem er det? Jo, det er en kunde eller en leverandør, selger noe eller kjøper noe. Og du må utveksle noe av verdi, kjøp, salg, motorbetaling eller betale. Ja. Det har vi sagt, så jeg sier ikke det. Skal vi se, det var den her, ja. Det er jo... Eller... Hvis det bare... Nei. Hadde jeg ikke lagt det som en... Det ble en link, men jeg må vel gjøre sånn først. Og så sånn. Ok. Regnskapsguiden. Så jeg la en link til den her, så her står det jo mye mer i detalj da, om disse tingene. Hvis jeg hadde skal du føre regnskap, må du beherske disse teknikkene eller oppgavene. Det er jo ikke alle som skal føre det, men som kunnskapsarbeider så må du vite litt om det her da. Så her var det som jeg sa, skal du føre regnskap, så punkt 1, vi går ikke gjennom det her da, bare viser dere det. Påføre kontokode, jamfør standard kontoplan på bilag, kalles også kontering og innebærer tilordnet bilaget til kontoer for bokføring i regnskapet. Og så videre. Avgjøre hvordan kjøp skal behandles i forbindelse med merverdiavgift, så da må du... For det er ulike typer varer, har ulike typer merverdiavgift. Sant? Kjøper du kulturtjenester og sånt, så er det fritatt og så videre. Så begynner det masse detaljer nedover, som ikke vi bryr oss om, heldigvis. Nå, vi bare ser på det grove. Men her står det en veldig enkel innføring fra Altinn. Så står det linker til loven og så videre, bokføringsloven her, så går det an å klikke dit og... Det står også at det er forbudt å bruke regneark for å holde rede på å føre regnskapet sitt, med mindre du har et bitte lite. Jeg skal bare se om jeg kommer til de her numrene, for de sto vel her et sted. Her står det om bokføringsloven stiller krav om at alle opplysninger som er nødvendige for å utarbeide
utarbeide lovbestemte spesifikasjoner, og pliktige rapporter skal bokføres. Så det er det bilagsregnskapet som jeg begynte med da. Så da må du i minimum må du skrive opp de tingene her. Jeg skal bare se om jeg kommer ned til nummerrekkefølgen. Her var et litt eksempel nå på jobben. Regnskapsforståelse. Her er det. Som det står, nå skal det vare forbruk, ja, det er utgifter, 4000, så må du ha nummeret der, 4499, og hvis det er inntekter, så i den, så er det lønnskostnader der, egne nummer, avskrivninger, egne, og så videre. Så hvis dere ser et regnskap, så bare ved å se nummeret på posteringen, så vet du med en gang hva det handler om. Sånn, her, åja, 5070, ja, det er jo lønne konsulenter vi har brukt, for eksempel, og... Og så videre. Og den vet ikke om den er harmonisert med EU sine da. Vi får se etter hvert på i SAP. Jeg husker faktisk ikke de numrene. Når vi gjør noe i SAP, så blir det jo registrert på en konto, og da står nummeret der. Ja. Så den her må ikke dere kunne, men det er greit. Det kan være å bla og lese, komme igjennom den her, for der står det litt sånn generelle råd og veldig enkelt forklart da. Enkel regnskapsguide for å se alt inn. Sagt at det er pålagt i loven, og det er masse som må følges der, så det er bare det hadde der. Eksempel, jeg går ikke gjennom det fra NTNU, bare årsrapport typisk, sant? Hvis du ser en årsrapport, så presenterer de jo regnskapet, og da er det balanseregnskap og resultatregnskap, og du kan bare google det, så ser du alle bedriftene legger de jo det ut, aksjeselskap og høyskole og universitet. Så her står det for eksempel i fra NTNU, side 4, resultatregnskapet gir et riktig økonomisk uttrykk for driften per andre tertial, en periode. Mens balansen viser status per en dato. Så er verdien av NTNU, akkurat på den datoen, kommer slå opp der så ser du hvor mye NTNU er verd. Og så står det hvor mye de har klart å svi av de pengene de får fra staten på resultatregnskapet. Og samme gjør det jo på høyskolen i Molde og andre, og i bedrifter, sant? Det var resten av kapittel 1. Det var regnskapets time. Så nå tar vi en pause, og så ser vi litt på et par andre ting i kapittel 2 før vi gir oss.